Vi begynner med rolig tempo. Dansen i dag blir rolig. Høyre fot, høyre arm, fram, venstre til siden. Og så begynner vi. Skal jeg snu meg? Nei, jeg viser sånn først. 1, 2, 3, 4. Tilbake. Jeg skal snu meg. 1, 2, 3, 4. Tilbake. Rolig. Tre ganger. Bang. Prøv å holde point. 1, 2, 3, 4. Se på hendene mine. De svømmer. 1, 2, 3, 4. Nå skal den høyre fot, den skal til høyre. 1, 2, 3, 4. Fire ganger frem, fire ganger til høyre. Skal snu meg. 1, 2, 3, 4. Til høyre. 1, 2, 3, 4. Og 1, 2, 3, 4. Nå skal du på høyre fot opp med hånda. 1, til venstre, 2. Nå skal du til høyre, en gang til. Strekk armen, 3, og til venstre, 4. Jeg skal snu meg. 1, opp, 2, og 3. Og fire. En gang til. 1, 2, og 3. Se på hånda. Og 4. Kroppen stengde ligger på den foten som er bøyd. 1. Jeg står faktisk på den. Altså på høyre. Den kan jeg løfte, men det skal du ikke. 1, 2, venstre, 3, til høyre, 4, til venstre. Så skal du på høyre hånd, opp med hånda, på venstre hånd, opp med hånda, tilbake hånd først, bøy kne, tilbake, en gang til, 1, 2, 3, 4. Rolig. 1, 2, 3, 4. Prøv flere ganger. Det skal vi gjøre bare en gang, men prøv. 1, 2, 3, 4. Se på kne i bøyer. Kne 1, 2, 3, 4. Vi prøver til musikken. Bølge 2, og 3, og 4.
Jeg skal vise en gang til. Opp med hendene. Opp. Høyre bøyd. En. Og to. Og tre. Hoften frem. Hoften frem. En. Og resten av kroppen. To. Resten av kroppen. Hoften. Resten av kroppen. Og resten av kroppen. Prøv flere ganger foran vinduet. Av og til så har vi sånne øvelser. Sånn? Jeg vil at hoftene og magen blir litt mjukere. Så vi prøver dette. Høyre, venstre, høyre, venstre. Opp med hendene. Du står på skrå. Føttene sammen og bølge. Hoften fram. En. Og to. Og tre. Og fire. Armene skal også svømme. Tre. Og fire. Alle sammen. Girl who needs to be saved.
figure in.